Politimesteren i Vest har fått rundt 50 millioner kroner mindre å rutte med i år. Men han ber ikke om mer penger. Han ber heller om politikere som slutter å detaljstyre hva pengene skal brukes til. Da ønsker vi vel møtt til Politisk kvarter. Politikk er å prioritere, men det er sjeldent politikere sier at de vil prioritere vekk noe, og i moderne tid har de heller ikke trengt å gjøre det så mye. Og særlig blir dette tydelig når det kommer til bekjemping av kriminalitet. La oss sette det litt på spissen. På bordet hos Vest politidistrikt ligger saker om 30 mistenkte for nettovergrep mot barn. Og de ligger på vent grunnet kapasitetsutfordringer ifølge BT. Samtidig så må politidistriktet holde små tjenestesteder åpne til bestemte tider og rapportere til politikerne om hvor mange som jobber der til enhver tid. Så hva vil politikerne som er med her i studio prioritere ned om de må, og er de villige til å detaljstyre mindre? Det skal vi snart prøve å få svar på, men først Kåre Songstad, politimester i nevnte Vest politidistrikt. God morgen. God morgen. Du må kutte i aktivitet og nedbemanne og si til Bergens Tidende at årets budsjett er strammere enn ventet. Så hvorfor ber du ikke bare om mer penger? Det kan jeg jo gjøre, og jeg kan gjøre mer med mer penger inn i politidistriktet. Men vi må forholde oss til litt endre situasjon. Alle offentlige ledere gjør det. Vi prøver å trimme vår virksomhet så godt vi kan og tilpasse oss de rammer vi får. Så mitt anliggende her har ikke vært så mye å be om penger som ofte politiet gjør, men å be om mer handlingsrom til å ta valg lokalt når vi arronderer og justerer virksomheten vår gjennom året. Og med handlingsrom så mener du mindre detaljstyring? Ja, jeg har pekt på at vi lever med en del detaljstyring i vår etat som skaper for mye kortsiktighet og stivhet i de muligheter jeg har til å håndtere politidistriktet gjennom året som jeg gjerne skulle sluppet. Kan du konkretisere denne detaljstyringen litt? Ja, detaljstyring i denne sammenhengen handler ofte om at for eksempel knyttet til antall tjenestesteder, antall passkontorer, åpningstider på passkontorer og tjenestesteder. Det kan være bemanning konkret på de enkelte tjenestestedene. Det kan være noe sånn som var for noen år tilbake, hvilken by på Sørlandet politibåten skal være fortøyd i, hva slags kjøretøyer som skal plasseres hvor og så videre. Det har vært ulike sånne litt ekstreme eksempler gjennom årene, og som illustrerer at politiet er så attraktive politisk, at man klarer på sett og vis ikke holde seg unna den langsiktige styringen. Man griper for mye ned i detaljene, og det skaper ekstra store utfordringer i år der det er trang økonomi. Ja, du mener det kommer på spissen dette året? Ja, det gjør jo det, fordi vi tvinges til å gå ekstra gjennom hva vi holder på med og hvordan vi prioriterer driften vår. Og da skulle jeg gjerne vært friere til å drive en mer langsiktig styring av politidistrikt. Og det mener også min ledelse, politidirektoratet, som driver på nivået over. Her er det langsiktighet som trengs, ikke detaljer og ja, i noen sammenhenger bagateller på passkontoret nivå som vi kunne tatt et annet sted. Jeg setter det litt på spissen i starten av sendingen, når jeg sa at på ditt kontor og din pult ligger egentlig saker om 30 mistenkte for nettovergrep mot barn. De ligger på vent, som jeg sa. Kan det gjøre både dette, altså etterforske disse nettovergrepene, og etterleve krav om å skjerme distriktstjenestestadene rundt Bergen? Ikke legge deg ned nødvendigvis, men opprettholde, altså, klarer du begge deler? Jeg kan jo først berolige litt med at dette med disse 30 er ikke helt riktig. Det er ikke så ille. Men det illustrerer at vi får dette spenningsfeltet mellom det lokale og kortsiktig styring av lokale forhold, gjerne fordi politikerne er mest opptatt av det, og disse langsiktige prioriteringene som går på alvorlig kriminalitet, nye kriminalitetsformer, og ikke minst politiets behov for omprioritere, for eksempel i favør av digitalisering og helt andre kriminalitetsformer som ikke vi har hatt tidligere. Takk
så langt, Sogstad. Det er ikke helt naturlig for deg å diskutere med din øverste sjef, justisminister Emilie Mehl, som sitter ved siden av deg, men du skal få lov å bli sittende og høre på debatten. Emilie Mehl, hva sier du til det Sogstad har sagt? Først og fremst så deler jeg jo hans forståelse av at dette er et veldig trangt og spesielt år, og det skyldes jo hovedsakelig at det har vært en veldig høy prisstigning som vi ikke visste om da budsjettet ble lagt i fjor høst. Det gjør at både politidistriktet i Vest og alle de andre politidistriktene, også for eksempel kriminalomsorgen og domstolene, har mindre handlingsrom enn det både regjeringen og Stortinget la til grunn at de skulle ha da budsjettene ble vedtatt før jul. Og så har regjeringen sagt veldig tydelig at vi mener vi ønsker å opprettholde det aktivitetsnivået som Stortinget la til grunn. Derfor vil vi komme med en inflasjonsjustering, altså vi vil justere budsjettene for i år for den ekstra prisstigningen som har vært. Men ingen vet hva det konkret blir til slutt? Nei, og det er jo et spørsmål, når skal man gjøre det? Vi kunne ha kommet med det nå, men vi mener det har vært riktig å vente til revidert nasjonalbudsjett, som vi skal utarbeide i april, med å legge frem tallene. Fordi da får vi også med oss prisstigningen i januar, februar og mars. For dette er jo en situasjon på grunn av krigen, ikke sant, som er så usikker. Forutsetningene endrer seg hele tiden. Ja. Det er ingen tvil om at det vil komme, og det er i hvert fall ikke hørt noen andre partier som har ment at det ikke er lurt. Ok, greit. Men egentlig så er jo diskusjonen her i dag om det er mulig å detaljstyre han mindre, og etter hvert også si noe om hva en kan prioritere ned. Jeg kan godt si litt noe om det. Ja, gjerne. Ja, jeg er jo veldig opptatt av at politiet skal ha stor handlefrihet. Man skal være forsiktig med å øremerke midler til veldig, veldig konkrete ting. Og samtidig så er det jo sånn at politiet har et stort samfunnsoppdrag. Det er noen ganger sånn at man legger politiske føringer. For eksempel for Senterparti-Arbeiderparti-regjering er det viktig at vi prioriterer vold og overgrep mot barn, etterforskning av de sakene. Vi skal legge frem en stortingsmelding om økonomisk kriminalitet. Vi skal legge frem en lokal politiplan og jobbe for flere politifolk i hele landet. Når vi da budsjetterer, så må vi jo også sørge for at de tingene er finansiert. Men, og derfor har vi i budsjettet for 2023 for eksempel lagt inn noe reduksjon i administrasjon, i konsulentbruk, byråkrati, som vi mener er mer riktig å bruke på å få polititjenesten ut i hele landet. Men vi er i en situasjon der vi må tørre å sette ting litt på spissen, fordi det er så pass stramme budsjett. 50-60 millioner mindre har noe å si. Kan Sogstad og politimestre som han prioritere ned åpningstider og ressurser på mindre steder for å for eksempel gå løs på saker om nettovergrep mot barn? For alle politistasjoner som er i Norge, så er det jo minimumskrav til åpningstider, til at de skal kunne ta imot anmeldelser, og de er ganske lave, de minimumskravene. Det man holder fast på. Ja, og så har politiet krav til for eksempel 2 dager åpent i uka, så vidt jeg vet. Og så har politimesteren da mulighet til å vurdere handlingsrom over det. Og så har regjeringen sagt at det er viktig for oss å styrke politiet i hele landet. Det skal være lokal tilstedeværelse, og det mener jeg er viktig. Derfor har vi også lagt inn mer penger til politiet enn forrige regjering, nettopp for å sørge for at man kan oppnå de målene. Og så har det også vært viktig å møte en del av de økte oppgavene man har fått på grunn av Ukraina. Politiet har gjort en formidabel jobb, både gjennom først pandemien, så Ukraina. Ja. Man tar imot flyktninger. Vi holder fast på disse prioriteringene med å gjøre om hverandre, og så skal vi ta inn flere av gjestene i studio her. Sveinung Stensland, er det et for detaljstyrt politi i dag? Når Sogstad er så tydelig som han er, så er det for en grunn. Og av de som sitter i rommet her, jeg tror egentlig i resten av landet også, så er det politimesteren i de forskjellige politidistriktene som er best i stand til å se hvor skoen trykker. Og dette er et viktig signal, og jeg har gitt Sogstad honnør i både BT og NRK for at han sier fra. Ja, det har nok vært til tider det. Nå har vi vært gjennom en politireform som har fått ganske gode skussmål fra flere hold. Da satt vi en del mål, blant annet 2 politiansatte per 1000. Den type mål kanskje vi skal gå vekk fra, den type mål, for nå er politiet i en ny fase. Dette med åpningstider, ja, vi har faktisk gjennomført en ganske stor opprydning i antall polititjenestesteder. Men jeg må jo stille spørsmålstegn ved hvor stor sikkerhet gir det at for eksempel lensmannskontoret på Bømlo har åpent 2 dager i uka fra 9 til 2, hvor trygghet gir det til befolkningen i Bømlo? Det er sånne spørsmål vi stiller. En annen ting er på disse små kontorene, og det skal jo nå åpnes 20 nye i regi av regjeringen.
så vil det bare være de helt enkle forseelsene en kan komme der med. Den alvorlige kriminaliteten vil jo bli behandlet på de større tjenestene. Men hva sier du nå? Sier du at Songstad bør få frihet til å vurdere om Bømlo skal være åpen eller ikke? Ja, Bømlo er jo ikke i helsedistriktet, men det var bare et eksempel. Men vi må la politimesterne få lov til å gjøre jobben sin i større grad. Vi må gå lenger vekk fra det, og jeg mener faktisk at tiden er moden for å tenke lenger. Det før-rapporten peker på behovet for mer langtidsplanlegging, og Høyre kommer til å ta til ordet for en type langtidsplan for politiet, der vi setter rammene for hva politiet skal være, hva oppdrag de skal løse, hvordan de skal gjøre det, og så må vi i budsjettene komme tilbake til hvor mye penger de skal få. Men å gå fra dag til dag og år til år og peke på nå skal du gjøre det, og nå skal du gjøre det, det tror jeg ikke er veien å gå for å få et politi som kan møte fremtidens straffe og kriminalitetsbilde. Jeg opplever jo at politiet har et stort samfunnsoppdrag. Det er politiets rolle i samfunnet. Det er maktutøveren på vegne av staten overfor befolkningen. Man skal skape trygghet i hele landet. Man skal etterforske de mest alvorlige sakene. Sånn kommer det også til å være. Ja, men spørsmålet nå er jo egentlig, kunne du ha gitt slipp på dette kravet om å rapportere om hvor tid det er åpent på polititjenestestadene og hvor mange som jobber der, som for eksempel ligger inne som et krav nå? Jeg mener det er viktig at vi har en tydelig ambisjon om at politiet skal være til stede i hele landet, og forrige regjering valgte jo å gjennomføre en såkalt nærpolitireform, som heller ble veldig sentraliserende. For eksempel i Vest politidistrikt så ble det lagt ned 15 polititjenestesteder. Nåværende regjering har ikke foreslått å åpne noen nye polititjenestesteder. Nei, men du holder fast på for eksempel den konkrete føringen vi lå. Vi tar inn fjerde mann her i studio, Andreas Skjold-Gunnland, justispolitisk talsperson for SV. Har vi et for detaljstyrt politi som gjør at den ikke kan prioritere fritt og fornuftig? Ja, kanskje i det små, men ikke i det store. Jeg vil si fra Stortingets side så er jo politiet i stor grad en sekkepost når det kommer til budsjetteringen. Og det er jo noe blant annet Politiets Fellesforbund har tatt opp, at de ønsker mer tydeliggjøring, også synliggjøring prioriteringene fra Stortingets side. Så vi mener jo det er rom for å faktisk tydeliggjøre hvordan man prioriterer, og det er ganske viktig at vi som folkevalgte sier noe om hvilket politi vi vil ha. For det er jo en prioritering når politisk utlendingsenhet er over dobbelt så stor som Økokrim. Da prioriterer man å gå etter asylsøkere i stedet for exit-gutter. Og når kun 4% av voldtekter ender i en straffereaksjon, så mener vi at sedelighet er prioritert for lavt, og at vi heller da kan prioritere ned andre ting for å ta kampen mot voldtekt på et tilstrekkelig alvor. Men si litt om det, Mel, som Unnland tar et ord for her, er å tydeligere nå hva en kan gjøre mindre av all den tid budsjettet er så stramme. Har du noen klare svar der? Jeg mener jo, at det, som jeg sa innledningsvis, at det er viktig at politiet har en stor grad av frihet til å disponere pengene der man ser at det er mest hensiktsmessig. Samtidig så er det jo en styringsdialog mellom Justisdepartementet, i de dokumentene som kommer fra Stortinget, som også politiet må forholde seg til som overordnet rammer. Og det er jo for eksempel viktig at vi har mulighet til å nå håndtere den flyktningstrømmen vi ser, at vi kan slå ned på folk som er i Norge uten lovlig opphold. Samtidig så skal vi løse de mest alvorlige overgrepssakene mot voksne og barn. Vi skal bekjempe økonomisk kriminalitet. Det er mange oppgaver her som ikke nødvendigvis kan settes opp mot hverandre. Og politibudsjettet er jo på over 20 milliarder kroner. Det er veldig stort. For Senterparti-Arbeiderparti-regjering så har vi vært opptatt av å signalisere tydelig at vi ønsker enda mer satsning på etterforskning. Fordi det er for eksempel veldig høy turnover på etterforskning. Hører mye du vil gjøre mer av, Mel. Jeg har også sagt at jeg vil redusere byråkrati og konsulentbruk. Stensland, hva kaster du på bordet som politiet nå kan gjøre mindre av i det som er tøffe prioriteringer? Jo, det første vi skal gjøre mindre av er jo det som er det viktigste målet for politiet med regjeringen, nemlig å åpne 20 nye politikontorer, og faktisk så vil jo Senterpartiet åpne 100 nye politikontorer. Det er det første vi ikke skal gjøre. Og så mener jeg faktisk at politimesterne i enda større grad må få mulighet til å disponere mannskapene sånn det er best for de. Og når det gjelder hva type kriminalitet som skal prioriteres, så spiller Riksadvokaten her en veldig viktig rolle, og det som kommer derfra, og prioriteringene derfra. Og der mener jeg det er en litt farlig vei å gå hvis vi som politisk skal styre den delen. Vi må huske på at Riksadvokaten nå spiller en rolle i dette. Men jeg er enig med Unnland i at det er en del felt vi kan gå ned. For eksempel, vi har ikke diskutert kampen mot narkotika. Sveinung Stensland fra Høyre, Andreas Skjold-Gunnland fra SV og Emilie Mehl, justisminister fra Senterpartiet. Takk også til Kåre Songstad, politimester i Vest. Mitt navn er Ingunn Solheim.